Hei folk, velkommen tilbake til en ny G-Fuel smaktest-video. I dag skal vi teste en ny type G-Fuel, og den typen er altså G-Fuel Cotton Candy, inspirert av Keemstar. Ok, så for å være helt ærlig, det her må være G-Fuel-smaken jeg var mest hyped for å bestille. Jeg bestilte Blue Ice først bare for å være safe, liksom, for jeg følte at det var en veldig sånn safe smak å gå for første gang. Men den jeg alltid har lyst på er nemlig smaken til Keemstar. Mange kjenner kanskje Keemstar, han er hosten av Dramadart, en populær kanal på YouTube, som basically rapporterer alt som skjer innenfor YouTube-community, om det så er drama eller nyheter eller store events eller hva enn det måtte være. Han er en veldig infamous person, men de aller fleste vet at de ikke skal kødde med Keemstar, for å si det sånn, og han ser ut til alltid kommet på topp. Uansett, Keemstar har vært sponset av G-Fuel lenge, og da mener jeg han har vært sponset lengst egentlig. Det er egentlig bare sjukt at han ikke fikk smaken sin før han gjorde, og han fikk den her for i hvert fall under et år siden, tenker jeg, noe i den duren. Så den er relativt ny smak. Jeg tror det er sånn den tredje eller fjerde nyeste på det punktet her. Keemstar hadde hatt lyst på en sukkerspinn-smak sjukt lenge, og når G-Fuel endelig ga sin egen smak, så ble det of course Cotton Candy. Jeg ser på den her, jeg hører om den, navnet, hva vi vet til smaken fra før, bare alt med den, sånn, hvordan kan dette ikke være godt, liksom? Tenkte jeg da. Så jeg var sjukt hyped for den her når jeg fikk den. Ja, la oss egentlig bare teste den ut, og se hva den smaker. Jeg må si at designet er veldig sånn, det ser cirka like sett ut som den antagelig smaker, liksom. Så om ikke det ser fristende ut, så vet jeg ikke. Ok, da har jeg blandet ut litt av Keemstar Cotton Candy i den her. La oss smake den. Nei, jeg lukter ikke en dritt. Basically, for dem som ikke vet, jeg har nesten ikke luktesans. Om ikke jeg lukter det, så lukter det i hvert fall ikke sterkt. Jeg kan lukte noen ting, men som regel ikke. Så jeg kjenner ikke noe særlig av den her, så jeg antar at lukter ikke veldig sterk i det minste. Det er alltid kan si om lukt egentlig, for jeg har ikke luktesans. Jeg har sånn 3% luktesans kanskje, og det er egentlig verdt det. Ok, så vel, og kødda ikke når de kalte den for Cotton Candy, fordi du kjenner definitivt at det her er sukkerspinnsmak. Det er litt rart hvordan drikke kan smake sukkerspinn, men det bare gjør det. De fikser det på en eller annen måte, liksom. Ettersmaken av alt er definitivt sukkerspinn, bare i flytende form. Det er ikke noe som er å si om den, det egentlig. Litt sånn chalky på en måte, om dere skjønner hva jeg mener, men det kan være fordi jeg ikke blander den ut bra nok. Jeg følte at jeg blander den ut bra nok, men så jeg vet ikke om det er en del av smaken eller om det bare er det. Men jeg har litt sånn hint av chalky, på en måte. Men nei, altså, den er god, kan jeg si. Den er veldig søt, og jeg kan skjønne hvordan noen folk kanskje tenker at dette er innenfor kategorien for søt, men jeg tenker at for min del så kan jeg drikke gjerne en shaker cup eller to, liksom, og så er jeg kanskje sånn på slutten av andre shaker cup med Cotton Candy, så tenker jeg litt sånn, ja, nå er det nok G-Fuel Cotton Candy for i dag, liksom, nå begynner det å bli litt vel søtt der, så jeg mener, alt med måte, drikker du litt vel masse av den her, så blir det kanskje litt masse, i og med at, vel, den er litt søt, den er ganske søt, obviously, det smaker sukkerspill, liksom, det er en søt smak. Altså, jeg er stor fan av søtsing, jeg foretrekker egentlig søtt over surt for mesteparten av tiden egentlig. Så den her er egentlig rett i for min boks, og jeg tror de aller fleste ville likt den her, i hvert fall den viss grad. Man kanskje passe på å ikke drikke alt for masse om denne gangen da vi skal gjøre tips, liksom. Så jeg vil bare nevne, hvis noen lurer på det er link i beskrivelsen til der jeg bestiller G-Fuel, og ja, du får det sendt til Norge fra den linken. Jeg skal også lage en video relativt snart om både en ny smakstest, jeg skal bestille enda mer G-Fuel, og så skal jeg lage en G-Fuel-video som basically er en tutorial, der jeg viser nøyaktig hvordan du blander det i shaker-cupen, eller hva du bruker for å måle opp, hvor masse vann, hvor masse pulver, eventuelle tilsetninger, hvordan det rister og sånn, og du skulle tenkt at det er kanskje litt obvious, jeg mener du bare gjør det, liksom, du mixer G-Fuel og det er å drikke det, og det er ikke egentlig noe big deal, men overraskende mange lurer på hvordan man liksom skal gjøre det på riktig måte, og jeg var faktisk en av folk, jeg tror legit i så var en video om hvordan det er best å gjøre det. Så jeg tenker at hvis dere lurer, så tenkte jeg å lage en video på det, så kommer en G-Fuel tutorial, om vi kan kalle det det, snart på kanalen. Ellers kjenner masse mer behind the scenes fra Octopus-serien. Jeg tenkte å prøve å lage litt sånn smakstester og andre ting imellom, så det blir sånn annenhver video da, behind the scenes, smakstest, behind the scenes, noe annet random, behind the scenes, kanskje ny smakstest, ja, en G-Fuel tutorial og sånne ting. Så det blir litt sånn, for dem som ikke så på serien, så blir behind the scenes kanskje ikke like interessant, Oculus-serien altså, selv om dere burde sjekke den ut selv om dere ikke har sett den ennå, og behind the scenes er uansett interessant om dere ikke har sett den, jeg bare sier det, men de videoene blir litt lange og litt drøye, og veldig sånn i dybden på ting, så jeg skjønner at ikke det er interessant for alle. Så jeg skal prøve å mikse det opp og ha litt sånn annenhver da, sånn det blir liksom content for alle på en måte, samtidig så det blir behind the scenes fra serien i år tidligere. Så ja, det var sånn kjapt litt av mini-update der. Men en ting jeg vil si før den videoen her er ferdig, det er at mange sier at, til og med G-Fuel selv sa det på Twitter, at Cotton Candy-smaken er god å blande med melk. Og det er sånn, du blander med G-Fuel med vann, så jeg er veldig sånn, det høres ikke godt ut, det gjør ikke det må jeg innrømme, det høres ikke fristende ut. Men G-Fuel selv sa at det faktisk var veldig godt, han bare sånn, vi vet det her høres litt rart ut, men trust me liksom, det funket å prøve det, og alle sammen sier at det er godt med melk. Så jeg tenkte å drikke opp den her nå, game litt, jobbe med litt andre ting. Så kommer jeg tilbake igjen senere, og har blanding med melk, og så skal jeg smake på den nå, og så er jeg kjapt hva jeg synes om det, bare sånn dere vet det. Jeg vet ikke om alle smaker på sånn til å blande med melk, men akkurat Cotton Candy i hvert
hvert fall har jeg hørt at man kan gjøre det med den. Ok, folkens, så er jeg tilbake igjen. Jeg har laget litt G-Fuel med melk her. Og igjen, som sagt, det høres jævlig snålt ut, men G-Fuel selv og mange andre folk har sagt at den smaken er spesifikt veldig god med melk. Så jeg er sånn, sure, ok, jeg vet ikke hva jeg forventer av det her. Jeg ville aldri prøvd om jeg ikke fikk høre at det var godt, men la oss teste om det er like godt, bedre eller drikkbart i det minste, med melk i stedet for vatten i G-Fuel-blandingen på Keemstar's Cotton Candy. Vel, den er i hvert fall skummet på toppen nå, så det er nice. What? Det her er faktisk bedre, hva faen? Det høres jævlig gross ut, men legit det er bedre med melk. Det smaker liksom... Det var litt sånn milkshake-aktig. Det er noe du kunne kjøpt ut til deg, sånn på gata, liksom, på BK eller whatever. Det smaker basically jordbær-milkshake. Sjukt godt. Det hadde jeg aldri trodd. Jeg har prøvd melk på Blue Eyes også. Det var sånn helt ok, men det smakte litt rart, sånn som jeg forventet. Men i hvert fall spesifikt den smaken her. G-Fuel, Keemstar's Cotton Candy. Prøv den med melk. Trust me, sånn, det burde ikke funke, men det gjør det. What the hell? Wow, ok, så ja, jeg tror jeg kommer til å drikke det her med melk masse oftere enn vatten, for å si det sånn, men yeah. Vel, tilbake igjen til outro, så jeg filmer i stedet. Uansett, takk for at dere så på, trykk ned og bli med i vinterrammen i dag, og så snakkes vi i neste stream eller video. Ha det bra!